Jævla fart på det toget, det. Bare fart på det toget, det. Fart. Jævla fart på det toget, det. Jævla fart på det toget. Jeg har en voksbrakk i en øre, så... Ja, farlig, vet du. Nei. Farlig toget. Ja, ja. Hva? Jeg kjøper en DVD-film. Kjøper en. Hva er det på noe? 100-åringer, så blir vi ut i noe fast. Hva koster det, da? Nei, jeg gjør også. 50 spenn. 50? Du får for 40, så får kjøpe seg. 100-åringen, får se på baksiden. Han kaster 149 på... 100-åringen, hva er gullbaggevinneren? Den er rolig, ja, jeg har sett den en gang. Se, vent litt. Se på den bilen, kommer den. Hva er det? Se på bilen, se.